Til daglig så går de fleste av oss rundt med PC-er og mobiltelefoner. Hvor kritisk er det om fremmede får tilgang til disse enhetene? Ja, det spørs jo akkurat hvem man skal beskytte seg mot og hva som er faren her. Men altså, vi bør tenke ganske nøye etter da, hva som kunne skje hvis noen fikk tilgang til disse enhetene. Og det igjen speiler tilbake på det vi snakket om i introduksjonen. Altså, hvem er det vi skal beskytte oss mot? Hva er det de vil? Og tenk dere hvis man tar med seg en PC rundt på reise, eller en mobiltelefon som man kanskje har med seg på byen og reise. Hva har man faktisk da med seg? Er det noen som ville kunne hente ut sensitive data fra dette her? Er det noen som kunne gjøre noe med maskinen fordi vi har innlogget i noen tjenester? Og hvis svaret er ja på det, så bør vi være litt kritiske til hvem som kan få tilgang her. Og det gjelder jo det samme hvis vi går fra kontoret vårt med en ulåst dør. Hvem er det som kan da teoretisk sett gå inn og gjøre noe på maskinene? Og så tenker vi, hva kan de gjøre? Jo, en av de største problemene er jo at de kan bruke tjenester vi har. Tenk for eksempel på mobiltelefonen vår, der alle tjenester er innlogget hele tiden. Hvis noen får tilgang til vår mobiltelefon, så kan de jo bruke Facebook som oss, de kan bruke Snapchat som oss, de kan se hva vi har sendt, og se hva vi har mottatt. Har vi innlogget e-posten vår, så kan de jo sende og lese e-post i vårt navn. Og det samme med filer, de kan jo hente ut filer som ligger på maskinen. Og man tenker kanskje at dette er ganske usannsynlig at det skulle skje, men det er faktisk ikke så usannsynlig, og risikoen er ganske stor, for det krever ikke noe spesielt teknisk kunnskap for å kunne gjøre dette her, det krever bare at man er frekk nok. Og en ting er jo at noen går inn, for eksempel på kontoret vårt, en annen ting er at vi mister enheten, vi glemmer den enheten et eller annet sted, eller vi er noen som stjæler enheten, de har da full tilgang til det som ligger der. Og jeg tenkte jeg skulle vise også ett ekstra eksempel her, som virkelig demonstrerer hvor skummelt det er at noen kan få tilgang til en enhet vi har. I løpet av bare noen få sekunder kan de gjøre masse skade på denne enheten. Tenk deg nå at du går fra maskinen din uten å låse den. Noen kommer inn på kontoret ditt og gjør fort noen små endringer på maskinen. De går inn i innstillingene for nettverket ditt. Skriver inn en ny liten adresse her, lukker igjen, lukker igjen, lukker igjen, og så går de ut. Det tok ikke spesielt lang tid, men nå når du kommer tilbake igjen og skal begynne å bruke maskinen, du åpner for eksempel da nettleseren din, går og sjekker lokalavisen, ser hvilke nyhetssaker som finnes. Skal vi gå og se hvem som er redaktøren av lokalavisen? Og oi, det var jo meg som er redaktøren. Nettadressen er jo helt korrekt, men likevel så er innholdet helt klart feil. Jeg kan gå og sjekke e-posten min. Jeg går og besøker den riktige adressen. Kanskje jeg til og med fulgte et bokmerke jeg har hatt i lang tid. Men allikevel, oi, her er det noe rart. Som du ser den lille hackeren i jorden, det ville vært lite sannsynlig at noen hadde gjort det, men dette var for å illustrere at dette er en falsk side. Så dette er en falsk side der jeg nå blir lurt til å skrive brukernavnet og passordet mitt. Og som sagt, et viktig poeng at dette er en ekte adressen. Dette er den helt korrekte adressen, som jeg kunne ha brukt i lang tid, men etter denne lille endringen på maskinen, endringen på innstillingen, så har noen da kontroll over alt vi gjør på maskinen. De kan velge å vise sitt eget innhold, i stedet for det innholdet som faktisk skulle kommet opp. Og alt som skulle til, var at noen hadde tilgang til maskinen i noen få sekunder. Og denne innstillingen gjelder for bestandig. Du kan starte maskinen på nytt, du kan gjøre masse oppdateringer og endringer på maskinen, men så lenge ikke du fjerner denne innstillingen igjen, så har den som gjorde disse endringene totalt kontroll over maskinen din. Ja, det du viste der, Tom, det var jo skremmende. Men veldig mange av oss, vi har jo et passord på PC-en og en PIN-kode på telefonen. Er vi ikke beskyttet da?
Jo, det hjelper jo veldig mye. Det å ha en sånn låseskjerm på maskinen eller på PC-en som gjør at vi må inn med et passord når vi skal åpne maskinen vår, eller inn med en PIN-kode eller et mønster når vi skal bruke det i telefonen, gjør det jo mye sikrere. Hvis noen da for eksempel kommer inn på kontoret vårt, så vil de ikke kunne bruke maskinen uten å kjenne dette passordet. Eller hvis noen finner telefonen vår, så vil de ikke kunne bruke telefonen vår uten å kjenne denne PIN-koden. Så dette er jo noe alle bør ha. Dessverre er det jo sånn at mange har veldig dårlige passord og dårlige PIN-koder. Passordene er ofte korte fordi at man skriver disse ofte. PIN-kodene og mønsterne på telefonen følger ofte de samme mønsterne hver gang, eller de samme kodene hver gang. Det er faktisk sånn at de 20 vanligste mønsterne på en telefon, og de 20 vanligste PIN-kodene på en telefon, står for ca. 1/4 av alle koder. Så hvis man kjenner de 20 vanligste, så kan man komme inn på i hvert fall 1/4 av de fleste telefoner. Og samme med passord til maskiner. Veldig ofte velger folk enkle ting, korte passord. Og PIN-koden for eksempel på en telefon er svært ofte da den PIN-koden som består av måned og år man er født. Eller barn er født. Og det sikrer ikke alt heller å ha disse PIN-kodene. Det sikrer mye, det sikrer bruk av maskinen, bruk av telefonen, men det er ganske lett å få ut data allikevel. En maskin, hvis man får tilgang til den i litt lengre periode, kan man ganske enkelt plukke ut harddisken av maskinen og få tilgang til alle dataene som ligger på denne harddisken, så sant ikke de er krypterte. Samme med mobiltelefonen. Man kan ganske enkelt for eksempel plukke ut minnekortet i telefonen, og da få tilgang til alle bildene som ligger lagret på telefonen, for de lagres som regel på dette minnekortet. Også der er det sjeldent at man har kryptering påskrudd. Så hvis man er redd for de dataene man har, og det er sensitive data, så bør man absolutt sørge for å kryptere disker, kryptere minnekort på telefoner. Så hvilke tiltak bør vi da gjøre for å beskytte dataene våre? Ja, vi har jo allerede nevnt dette med låseskjerm, men det finnes et par andre ting som kan være veldig lurt å gjøre. Det ene er jo alltid ha en backup av sine data. Det bør alltid være sånn at verdien av maskinvaren er den verdien vi mister hvis maskinen skulle bli ødelagt eller bli borte. Og det kan også være lurt å ha en kopi som alltid er frakoblet. Man må gjerne bruke OneDrive, Google Drive eller Dropbox for å ha en kopi som er synket hele tiden. Men det er også lurt å ta med jevne mellomrom en frakoblet kopi. For ordens skyld, frakoblet, da mener du at jeg faktisk fysisk drar ut ledningen av maskinen? Ja, typisk da en minnepenn som man setter i, tar kopi og legger i en skuff etterpå når man er ferdig, eller en ekstern harddisk som man tar kopiene på. Det gjør at det er fort gjort å glemme å ta kopi, så man bør også ha en sånn synk som går hele tiden, som jeg nevnte, sånn som Dropbox eller Google Drive, men det finnes en del problemer, blant annet skadevarer som vi skal snakke om litt senere, som gjør at kopien, også backupen, hvis den er tilkoblet, kan bli utsatt. Det andre man bør huske på å gjøre er at før man reiser med en maskin, eller før man tar med mobilen på ferie eller på byen, tenk etter hva er det faktisk jeg har med meg. Kanskje ikke jeg trenger å ha med alle disse dokumentene som er sensitive. Kanskje jeg ikke trenger å være innlogget i alle disse tjenestene som har med arbeid å gjøre. Og hvis man da fjerner bilder, dokumenter, logger ut av tjenester man ikke har behov for, så vil det være mye mindre skade som kan skje hvis enheten kommer på avveie, eller hvis noen kan få tilgang til enheten. Man bør også prøve alltid å huske på det å låse enheter. Vi snakket jo om låseskjerm, og det er jo kjempefint, men vi bør også huske på å skru det på. Så med en gang vi går fra maskinen vår, så bør vi gjøre et eller annet for å aktivere låseskjerm. Det kan være lurt å lære seg en snarvei for det, sånn at det går raskt. For eksempel Windows og L på Windows-maskiner, så låser vi den med en gang. Man bør også kanskje ha satt på en timer på dette, sånn at hvis man er borte fra mobiltelefon, ikke gjør noe på telefon eller maskin i en viss periode, som bør være ganske lav, så låses maskinen automatisk, dersom vi glemmer det. Selv om det er en del styr, så bør vi også prøve å huske på å låse kontorer der maskiner står. Spesielt hvis vi ikke har på låseskjermen, men også kanskje i tillegg falltyveri. Og det gjør litt mer krunglete, men allikevel, det er en viktig sikkerhet. Vi bør også være litt forsiktige med å låne bort utstyr. Dette er det få som tenker over. Men vi bør være veldig forsiktige med hvem er det som får bruke utstyret vårt. Sånn som det eksempelet jeg viste tidligere, med endringer av systeminnstillinger. Veldig lett å gjøre for noen som låner maskinen. Så det kan være nok at man låner bort maskinen til noen i et par sekunder, så kan de ha gjort endringer på maskinen som er helt kritiske. Det samme gjelder jo med mobiltelefoner. Og sist bør man også kanskje tenke på å kryptere informasjonen på maskinen.
Og det er ganske teknisk ting å skru på, så man bør kanskje lese seg opp litt nøye på hvordan man gjør det på sin maskin, og kanskje også kontakte noen som kan hjelpe til med dette her. Men det gjør det mye mer sikkert at man ikke kan lett lese ut dataene. Også en del ulemper, ved at det er litt mer styr hvis maskinen ikke skulle starte og få ut dataene, for da må man inn med noen passord og så videre. Også hver gang vi starter enhet, det kan være at man inn med passord, så litt mer styrete, men hvis man har sensitive data, så bør man vurdere å kryptere da disker og minnekort i enheter. Takk skal du ha, Tom. Jeg tar da med meg tipset. Husk å låse kontoret ditt, og så synes jeg det var kjempebra den Windows L, og gå rett til låseskjerm. Den tar jeg med meg. Takk skal du ha.